Hei og velkommen til min kanal, Oksi kan litt om alt. På min kanal kan du finne mye interessant, blant annet mange videoer om medisinske planter. Nå i april dukker de første vårblomstene opp rundt om i landet. Av de mest kjente er de gule hestehovblomstene, som lyser opp langs veikanter og i skråninger. Først kommer blomstene, senere kommer bladene. Det er primært bladene vi bruker som urtemedisin i Europa. I kinesisk urtemedisin brukes mest blomsterknoppene og blomstene. Urtete av hestehov er blitt brukt som hostemiddel i mer enn 2500 år, og bladene er også blitt røkt for å lette pusten ved kronisk bronkitt, tørr hoste og kortpusthet. Hestehov er et effektivt bløtgjørende og slimløsende middel, og i Europa har vært et av de mest populære midlene mot luftveisplager. Mange middelalderleger anbefalte de som lider av kronisk bronkitt eller emfysem å drikke en kopp av denne teen om morgenen før du står opp av sengen, da dette vil gjøre det lettere å hoste opp slimet som hadde samlet seg gjennom natten. Hovedanvendelsen av hestehovbladene og blomstene er som et hostestillende og slimløsende middel. I Norge har hestehovblad vært mye brukt som sårmiddel. De blir anvendt på alle typer sår. Hestehov, på grunn av sin rike sammensetning, har slimløsende, antiinflammatorisk, desinfiserende, krampeløsende, styrkende, sårtilhellende egenskaper, og normaliserer også aktiviteten til nervesystemet og regulerer blodtrykk. Slik lager du hostete. Hell en teskje hestehovblomster i et glass kokende vann, og la den trekke i 30 minutter. Drikk som slimløsende. For inhalasjoner, bruk en spiseskje med hestehovblomster og blad med kokende vann. La deg over beholderen, dekk til med et håndkle og inhaler dampen. Gjenta flere ganger om dagen. Hestehov har også kontraindikasjoner. Det anbefales ikke å gi til barn, i alle fall barn under 2 år. Gravide må ikke bruke det. Du bør ikke bruke medisinsk avkok og infusjoner fra hestehov mens du ammer. Bruk av hestehov anbefales ikke ved leversykdommer. Personer som lider av alkoholisme bør heller ikke ta det. Når du inntar hestehov, er det viktig å huske at det er nødvendig å overholde doseringen av infusjoner og avkok, spesifisert i oppskriften. Det er også verdt å huske at behandlingsforløp med denne planten generelt ikke bør være mer enn 1,5 måneder per år. De senere årene er det innført restriksjoner på bruk av hestehov. Det skyldes at planten inneholder en viss mengde av stoffer som i høye konsentrasjoner er visst kunne gi kreft og leverskader. Derfor alt med måte, men ingen studie beviser dette. Bruk i moderat mengde skal det ikke være noe fare forbundet med å drikke hestehovte. Du kan kombinere blomstene med andre medisinske planter for å forsterke medisinsk effekt. For eksempel børkeblad, bringebærblad, nype, ingefær og andre medisinske planter. Lær mer om medisinske planter som finnes i skog og mark på min kanal. Linken finner du under videoen i beskrivelsen. Og abonner på kanalen min så du ikke går glipp av nye videoer. Hestehov har også vært mye benyttet som fargeplante, og gir grå-grønne eller gule til brune farger. Hestehovblomster og blad tørkes i skyggen på et godt ventilert sted, og bevares tørkende blomster og blad i papirpose eller bokser. Brukes inntil 3 år. Blomstene plukkes på våren, og bladene plukkes tidlig på sommeren.